en podcast fra Norges Skiforbund. Hei og velkommen til første episode av podcasten Utviklingstrappa. I dagens episode da skal vi bli litt mer kjent med selve boka. Og til det så har vi fått med oss et veldig flott panel. Britt Baldisol. Jeg har hørt det at kontinuitet det en suksesskriterie for å lykkes, og du må vel kunne si en kontinuitetsbærer i Norges Skiforbund. Ja, jeg har jobbet i Norges Skiforbund i siden 1999 med et avbrytt på 1,5 år, så sånn sett så har jeg vært lenge i Skiforbundet, ja. I flere roller? I forholdsvis mange forskjellige roller, alt fra å være trener til ha administrasjonsansvar og til nå utviklingssjef i langrenn. Det høres ut som du har greie på det vi skal snakke om i dag. Så har vi også med oss Øyvind Sandbakk, professor på NTNU. Du vel også sjefsredaktør i et internasjonalt forskningsmagasin. Du styreformann i trenerklubben. Jeg kan vel fortsette, men du kan egentlig få lov å svare på. Har du flere timer i døgnet enn oss andre? Nei, men jeg så heldig. Jeg har veldig mye flotte folk å jobbe med. Så i alt jeg driver på med, om det forskning, eller om det i trenerklubben, eller som redaktør for tidsskrift, så jo det teamarbeid. Så det masse flinke folk. Så jeg føler at mitt privilegie at jeg får lov å jobbe i lag med utrolig kunnskapsrike og flinke folk hele tiden, og får lov å lære noe nytt hver dag. Så det jo privilegiet til den jobben her, og arbeidet vi skal snakke om i dag har jo også vært en sånn, hva skal jeg kalle det, en læringsreise. Du har vært med i å utvikle denne boka siden 2006. Ja, jeg har fått vært med på bortimot hele reisa. Det var jo P. Nymoen som var, ja, kallet seg primus motor i Skiforbundet den tida det startet opp. Det var jo Olympiatoppen som utfordret egentlig alle særidrettene de skulle samarbeide med om å ha en filosofi. Hvordan utvikler vi løpere på en måte fra de ja, rekrutteres til idretten og på veien mot å realisere potensialet sitt til å bli like god som Astrid vart, for eksempel. Så, og så tok Skiforbundet ballen med P. Nymoen, og han samlet inn noen unge lovende, sånn som jeg var, og noen litt mer erfarne og litt forskjellig kompetanse som startet det arbeidet. Vi skal høre mye mer om det, men Astrid, du jo vår, hva skal jeg si, kontinuitetsbærer i denne podcasten. Det vi veldig glad for. Du jo, som mange vet, utdannet lege og jobber som det i dag. Men så bruker du også mye av døgnets timer på idrett og idrettspolitikk. Hva det som gjør at du etter din karriere har funnet en interesse og brenner sånn for idretten? Nei, det vel har vel bakgrunn i en slags takknemlighet for den reisen jeg har fått lov til å ha der selv. Og at jeg ser jo at ja, kanskje den erfaringen jeg har tatt med meg kan være med å bidra til at liksom fremtidens barn, ungdom og etter hvert voksne utøvere kan få det om mulig enda bedre. Det tror jeg vi er eller Idretts-Norge takknemlig for at du har den interessen, for det gjør du veldig bra. Øyvind, du var inne på det. Hva formålet med utviklingstrappa? Formålet med utviklingstrappa jo at den skal gi unge, lovende utøvere, eller for så vidt trenerne da gjerne, både trenerne og utøverne, et redskap som kan gi retningslinje for hvordan du kan skape en god utvikling da. Fra du rekrutteres inn i idretten, som skjer på litt ulike trinn, til du har realisert ditt potensiale da, som toppidrettsutøver. Det var utgangspunktet. Og så har vi etter hvert utviklet den litt bredere, så nå har vi blant annet kapittel om aktiv liv ut, for eksempel, fordi at den ser jo viktighet av at de som kanskje ikke når toppen, også veldig viktig. Både fordi det kanskje kan bli ganske så god, og det å prøve å realisere potensialet sitt ser vi på som veldig viktig, og sitter igjen med en veldig viktig erfaring. Og så er det ikke minst å få dem med så lenge at de blir liksom en del av skisporten resten av livet, da, og har glede av egen trening, men også å hjelpe andre
sine egne barn som trenere, som ledere, som skismørere eller løypekjørere. Så vi har utvidet mandatet litt i forhold til det, kallet litt mer toppidrettsspissa mandatet som Olympiatoppen ga i sin tid da. Eller som Astrid, som brenner litt på utsida på politikken, og du jo også i styret i Heming. Ja, i langrennsstyret sitter jeg nå. Mm. Ja. Så det, man må involvere seg liksom helt fra grasrota og oppover i systemet for å få kontinuitet da. Det jo litt det samme prinsippet man har tenkt rundt disse, når man bygger disse filosofiene også, at man må ta med alle lagene og trinnene fra på reisen gjennom idretten. Ja. Du, jeg vil litt tilbake til det. Du innleder jo litt med det, Øyvind, men kan ikke du dra oss litt tilbake i tid? Hvor begynte utviklingstrappa? Og du må gjerne fylle på, Britt, men hva var liksom, når begynte dette her? Nei, det har vel alltid vært en ganske god utviklingsfilosofi i norsk langrenn. Langrenn har jobbet systematisk i mange år. Jeg var jo så heldig jeg fikk reise rundt og intervjue ulike verdensmestre, blant annet Astrid. Men vi var jo også på besøk med Oddmund Jensen, for eksempel, som var en av de gode gamle trenerne som virkelig var med å systematisere arbeidet i norsk langrenn. Og allerede på 50-tallet så begynte de å skrive treningsdagbok. De begynte å systematisere arbeidet. Det var diskusjoner om hvordan barn skulle trene, ungdom skulle trene, juniorer skulle trene. Og så begynte de å gi ut ulike sånne treningsprogram da, til ulike aldre som du kunne få i posten. Du kunne søke om det og få det i posten, ikke sant? Og jeg var så heldig jeg fikk lov å være med på det her og se liksom litt hva var gjort tidligere. Og der var jo også Per Nymoen veldig flink i å involvere oss i historikken. Han kjente den veldig godt. Og så kom Olympiatoppen på banen og sa at nå utfordrer vi alle idretter til å sette det her i system, og til å ha en klar og tydelig filosofi på ja, hva er rammene da. Og det handler jo bare om treningstimer. Mange tror at utviklingstrapper er antall treningstimer, men det handler om å utvikle mennesker. Og det å ha gode rammer for å utvikle mennesker i forhold til treningsinnhold, i forhold til hvordan de skal ha fokus på teknikkutvikling, vi kan utvikle sosiale egenskaper til å klare å jobbe sammen som et lag, også en individuell idrett, til å utvikle psykisk-psykologiske egenskaper, kanskje til å, ja, både til å ha motivasjon og trøkk til å trene over lang tid, men også til å stå i konkurransesituasjonen og håndtere det, og så videre. Så det var liksom en helhetlig, litt mer holistisk filosofi av å utvikle, eller så realisere potensialet utover. Og da satt Per Nymoen sammen i gruppen. Det var skigymnastrenere, det var juniorlandslagstrenere, det var rekruttrenere. Folk gikk litt inn og ut av gruppa. Jeg tror Britt var med egentlig ganske tidlig fase, kanskje helt fra starten. Ja, ganske tidlig. Så kom jeg inn i det var møte nummer tre eller noe sånt, hvis ikke jeg tar feil. Da var jeg så heldig at Per hadde litt trua på meg. Eller vi kan si, han hadde vel ikke trua på at jeg ble skiløper, så han så muligheten han kunne bruke meg på andre måter. Han tenkte utviklingstrappa, her må vi ta og bruke kompetans der man er dyktig, er det det du sier? Ja, nei, det fikk vel en sånn indirekt et signal om at her, vi har bruk for det til andre ting i skisporten. Og så rullet ballen, og da hadde det vært en sånn, først var det et veldig sånn enkle dokument som lå på hjemmesiden, og etter hvert så fant vi ut at vi skulle skrive en bok, og vi skulle gi folk en, liksom, et verktøy de kunne ta med seg. Og da gjorde vi det første forsøket på å skrive ut en bok om det her. Og så har det blitt en versjon 2, og så nå kommer etter hvert versjon 3 da. Og så må jeg få si at jeg tror ikke den boka er så veldig viktig i seg selv, men jeg tror prosessen er viktig. For det som Per var flink til, og som Paul Riise og Britt og alle som har holdt på med det i Skiforbundet har vært veldig flink til, er å involvere Ski-Norge. Den er sendt ut på høring til flere hundre. Enkelte har engasjert seg, andre litt mindre. Men har fått mulighet til å gi tilbakemelding, være uenig. Det har vært masse diskusjoner og krangler. Og jeg tror dynamikken i de prosessene gjør folk bevisst. Og det skaper en kultur for å diskutere trening, for å utvikle mennesker på en god måte. Som jeg tror har vært veldig nyttig for Ski-Norge. Så vi må liksom ikke bare snakke om boka, vi må ha fokus på hvilke prosesser er det som ligger bak? For det der jeg tror mye av gullet ligger hvis en skal holde på med sånt arbeid. Britt, hvorfor er utviklingstrappa viktig for
Norges Skiforbund og langrenn? Vi trenger et sted der folk kan få litt svar på hva er det som kan forventes, og hva de egentlig kanskje ikke tar steg av for kjapt. Altså, for det er jo det som er den, kanskje den største bekymringen, er jo at folk vil gjerne gå litt raskere enn det de kanskje er i forhold til utviklingstrinnet sitt, da. Så det er viktig å ha på en måte en liten tanke om at ja, dette her er der vi skal være nå, på det steget vi er akkurat nå. Du, jeg må nesten bare skyte inn en sånn liten historie. Det ble nevnt Oddmund Jensen her. Og det var vel 2005, tror jeg, første senior-NM jeg skulle gå. Så var det jo faktisk Oddmund Jensen som smørte mitt ene skipar, for jeg hadde bare ett skipar. Bak en karavell, for han var jo i sin tid mentoren til min trener. Så det var et stort øyeblikk for meg å få møte den selveste. Er det selveste rikstreneren? Selveste rikstreneren. Ja. Det var det han ble kalt, Oddmund Jensen. Han gjorde det så enkelt at det var bra nok. Men hvis vi sklir ut nå, da, fikk du teknikktips fra han noen gang? Å ja. Før, jeg tror jeg var NM på Gjøvik faktisk, i 2009. Da begynte han å bli litt eldre. Og kom kjørende, han bodde på Lillehammer, da kom han kjørende til Gjøvik og hadde... Da drev jeg og gikk opp og ned bakken uten staver, rett før start. Så plutselig var han fornøyd. Ok, nå er du klar. Ja, det gikk jo bra med deg i junioralderen, Astrid, må vel kunne si. Ja, det gikk jo bra. Det gikk jo stort sett bra når Oddmund var til stede, faktisk. Det gjorde det. Ja, men grunnen til jeg spurte da, er jo litt det her, det tror jeg har vært litt av viktigheten han har gjort i Ski-Norge, at han har tatt vare på litt den kulturarven og den kompetansen som er bygd opp over tid, og han har vært veldig flink til å systematisere den. Og det ligger jo liksom litt i bunnen av utviklingstrappa. Og Oddmund er et godt eksempel, fordi jeg har fått en del teknikkanalyser av Oddmund. Blant annet så analyserte han teknikken til Emil Jønsson. Og vi hadde nettopp gjort det liksom veldig djupt biomekanisk arbeid borte i Østersund der, i lag med forskergrupper der. Men han beskrev det da omtrent, han trengte ikke noen vitenskapelige metoder, men han beskrev det så presist og så direkte, og det var omtrent som jeg kunne bare sagt, skriv nå den artikkelen her selv. Så det viser liksom viktigheten av å ta med den kompetansen vi gjør. Og det ligger litt til grunn for de rådene som står i utviklingstrappa. Kunnskap, det går ikke alltid ut på dato, Øyvind. Hva sier Tor Gotaas? Ingenting er nytt, alt er prøvd før, sa han. Et pensels litt tilbake på sporet. Hvem er målgruppa som utviklingstrappa retter seg imot? Primært er det vel trenere, Britt. Men så, ja. Foreldre, så det er jo alle som har interesse av å være med å utvikle unge mennesker. Da, for jeg vil ikke starte med å kalle det skiløpere. Det er unge mennesker som skisporten skal være med å utdanne til å bli fantastiske samfunnsborgere, til å håndtere livet. Og da tror jeg idretten er en god arena. Og så blir jo det etter hvert skiløpere, mange av dem. Og der er det foreldre som er rundt, utøverne selv. Mange utøvere er kjempenysgjerrige og har lyst til å lese det her og sette seg inn i det. Og så ikke minst trenerne som er rundt da, og lederne i klubben som kan utvikle klubbfilosofi. Så det er jo for å skape en filosofi som vi står sammen om, og som de som står rundt utøverne kan i hvert fall få litt hjelp og litt retningslinje på veien. Hva tenker du? Jo, jeg er helt enig i at det er trenere og kanskje foreldre, ikke minst foreldre, fordi det er ofte de som pusher grensene litt, kanskje mer enn det trenere gjør, for trenere har ofte en utdanning som gjør at de skjønner kanskje trappa i enda større grad enn en del av de foreldre som er litt av de som pusher ofte nivået litt oppover. Altså, jeg kommer med en påstand. Det er jo ofte utøveren som skaper utvikling, er det ikke det? Ikke trenerne nødvendig, men det er utøverne som er nysgjerrige, og i så måte er jo, hva skal jeg si, du finner mye byggesteiner i utviklingstrappa som utøver også vil påstå. Ja, jeg tenkte jeg kan spørre Astrid her, men jeg kan komme med min påstand først da. Altså, jeg tenker jo alltid når jeg driver med på idretten at det er jo, jeg snakker gjennom utøverne i sentrum. Hvis vi skal ta det på alvor da, som vi bør gjøre, så er det til sjuende og sist det å skape et læringsmiljø, en nysgjerrighet og en kultur der en får utøvere som er nysgjerrige, som er motivert, som er læringsorientert,
og som kan gå med lidenskap inn i det her i år etter år etter år, og i tillegg holde seg frisk og rask. Og klart at da vil jo treneren bli bedre, fordi du har masse spørsmål. Du får masse spørsmål fra utøverne, du får masse nysgjerrige utøvere som går inn der, og så vil utøverne bli bedre. Og jeg tror det er jo litt av det vi ønsker å bidra med, en sånn utviklingsfilosofi da, at det er ikke en fasit, men det er et verktøy der vi kan gå inn og lære sammen da. Og jeg vet ikke hvordan du har hatt det på din reise da, men har du blitt fortalt eksakt hvor du skal gjøre det, eller har du hatt litt meninger selv? Ja, det var jo et litt ledende spørsmål. Nei, jeg har jo vel hatt mye meninger, men jeg tror ikke at det er på en måte noe jeg nødvendigvis var født med. Jeg tror det er et rammeverk jeg har på en måte blitt lært opp til også. Det der med ganske, jeg tror det er ganske viktig da, som ung, først som barneutøver, og så ung utøver, og etter hvert lære, få den forståelsen av at trener er ikke en person nødvendigvis som bare forteller deg hva du skal gjøre, og så gjør du det, og så blir du god. Men at man lærer at det er et samspill. Treneren blir ikke verdens beste trener, for utøveren gjør den til verdens beste trener. Eller du gjennomfører ikke verdens beste treningsarbeid før du har eierskap til det selv og utvikler det til å være det. Og den forståelsen tror jeg man må være bevisst for å tilrettelegge, sånn at det gror fram hos alle disse unge menneskene. Og det er jo den vanskelige balansen, tror jeg. Men hvor man på en måte også må gi litt tid da, og ikke sette liksom kursen rett på la oss bli verdens beste, jeg forteller deg hva du skal gjøre, og så utfører du. Tror jeg man går seg vill på veien. Skal jeg komme med en påstand nå? Ja, kjør på. Akkurat det hun sier nå, det tror jeg er gullet i norsk toppidrett. Jeg tror at, for nå har jeg holdt på å reise rundt i Europa, og vært på ulike olympiastidspunkter rundt omkring, fantastiske bygg, fantastiske, flotte, utdannede folk rundt omkring. Men det jeg opplever Norge er helt unik på i mange idretter, og der jeg opplever det aller, aller beste utøverene våre er unik, akkurat det Astrid forteller om nå. Og jeg tror at det er ikke bare motiverende, men du fysiologisk sett utvikler deg bedre, fordi at har du eierskap i det, er du motivert og lidenskapelig, så det påvirker hormonene våre det. Det påvirker jo responsen, det påvirker evnen til å ta valg på morgenen. Skal jeg trene i dag, eller skal jeg hvile i dag? Ingen trener står over senga di og kan fortelle deg det. Ingen kan fortelle deg at du måtte sengs litt før i dag. Men du tar deg små valger, du tuner treninga di, du endrer hverdagen din, slik at du får ut de små effektene som gjør at du tilpasser deg litt bedre til trening, litt smartere valg, enn det en trener har vært i stand til å fortelle deg. Uansett hvor mange målinger du har hatt på den utøveren. Det gull i norsk toppidrett er min påstand. Jeg tror du har helt rett. Og det samspillet, det skaper en totalkompetanse som er helt altså den kan ingen trener overstige, den totalen der. Ja, og jeg bare tenker sånn, jeg blir så glad når jeg hører trenere som på en måte mer legger det fram som at jeg må lære noe av deg som utøver, du må utvikle meg som trener også, hvis jeg skal klare å utvikle deg, i stedet for at det er sånn, nå dette er min plan, dette blir du best av. Men vet du, Astrid, det der skal vi snakke mye om i neste episode. Ja, og det gleder jeg meg til. Men bare avslutte denne delen her. Kjenner du igjen det vi snakker om her fra din tid som toppidrettsutøver? Det er liksom dette utviklingstrappa bygger på. Altså det å skape selvstendige utøvere og skilivet ut. Kjenner du liksom, klarer du nå liksom se tilbake på at ja, de folkene jeg hadde med å gjøre, De hadde denne filosofien? Ja, det er jo det som er på en måte helt, som kanskje er, hva skal vi si, roten til mye av min takknemlighet, da. At jeg har vært heldig med å være på rett sted til rett tid i liksom den norske idrettsmodellen, hvor jeg har fått lov til å være med på den reisen, og på en måte blitt skolert på denne litt sånn intelligente måten, da. Og så snur man seg tilbake og ser at man har på en måte fått en det er jo en gavepakke, ikke bare i idrettslivet, men i livet også. Fordi den tuningen som Øyvind snakker om, den er så verdifull i andre arenaer også. Vi tar en liten pause, og når vi er tilbake, så skal vi snakke enda mer om innholdet i selve utviklingstrappa.
Følg oss i alle kanaler. Husk å abonnere, så får du beskjed når det kommer nye episoder.